Grunnen til at en del av disse faktorene er dårligere studert enn de formelle sidene ved konkurransen mellom partier og stemmerettens utvikling og sånn, det er nettopp at det er vanskeligere å fange inn. Det er jeg helt enig i. Men det betyr ikke at det er mindre viktig. Det betyr bare at det er mer komplisert, og det krever en del ting til. Og i noen tilfeller så vil det kreve mer inngående landstudier enn det er rimelig å tro at en database med standardiserte variabler er i stand til å fange. Og det er nok en av mine sentrale poenger også. Men kan jeg bare spørre deg, for du har jo forsket på dette i ganske mange år, og jeg tenker, tror du det er blitt en mer allmenn aksept for at det tegnes mange overnasjonale avtaler som nasjonale myndigheter ikke kan kontrollere? Fordi det er på en måte i takt med tiden at vi må binde oss til avtaler for å delta på verdensmarkedet? Nei, jeg tror at det er sammensatt. Jeg tror at noen avtaler er viktige og nødvendige for de aller fleste. De blir inngått fordi de er fordelaktige for veldig mange. De har gunstige virkninger for handelsforbindelsene, for å få omsatt varene, for økonomisk vekst, for å få utenlandsinvesteringer. Helt fint. Men så er det også en del andre som har andre sider ved seg, som er underkommunisert i en del av litteraturen rundt det. Så jeg tror at det er ikke sånn at jeg sier at internasjonale avtaler i enhver forstand er en handlingsbegrensning for alle stater. Tvert imot, det kan være en frigjørende element i det, som gjør at de får større spillerom enn deler skulle hatt. Så dette varierer veldig mye. Men da må en være konkret for å si noe spesifikt om det. Ja, og Karl-Henrik, det er jo litt det der med som han sier at hvis Norge er bundet av EØS da, og mye vedtas i Brussel som våre politikere ikke kan kontrollere, da svekker jo deres handlingsrom da, til hvordan våre institusjoner kan drive egen politikk. Som Øyvind sier, så vil dette variere fra felt til felt, og det er jo eksempler på at man på et gitt tidspunkt har vanskeligere for å kunne implementere en lov om akkurat det designet som de folkevalgte skulle ønske på det tidspunktet. Samtidig så er det momentet der med at man ønsker å oppnå et større gode, at det er en del av en pakke som man kan si ja eller nei til. Jeg synes det er et viktig moment å ha i bakhodet, i alle fall når man snakker om noe så sentralt som demokratiindekser og kontroll over de politiske beslutningsprosessene mer generelt. Det er klart man kan tenke seg en modell hvor man spesifiserer saksfelt, og man spesifiserer tidsdimensjoner og den type ting. Det er fryktelig, fryktelig vanskelig. Men det at man har mulighet til å oppnå, at hvis man har mål som man ønsker å oppnå, og som man tror man vil oppnå i høyere grad dersom man binder seg til en avtale, så vil jeg si at det ville vært et demokratisk problem dersom man ikke kunne ha deltatt i et slikt rammeverk. Hvilke mål tenker du her på som man integrerer over mange stater? Økonomisk vekst vil jo være et typisk problem. Altså, det knytter seg gjerne til økonomiske gevinster ved samhandel. Så det vil være et typisk slikt mål. Så det er jo nettopp de økonomiske konsekvensene som antagelig gjør at man holder ut med EØS og alle de rare lovene som kommer. Så det å ha muligheten til å kunne velge å være med er en viktig mulighet. Og nå har det jo nettopp blitt lansert en ny demokratiindeks som heter Varieties of Democracy. Og i den motkronikken så nevnte du at det kanskje kunne måle det Øyvind etterlyser. Men jeg tenkte du først kunne si litt kort om hvordan skiller den seg fra de foregående indeksene vi har hatt? Så Varieties of Democracy er egentlig så veldig mye mer enn en indeks også. Det er et ganske, ikke bare ganske, men et enormt datasett med rundt 400 indikatorer som mer eller mindre grad er demokratirelevante. Så du har noen formelle institusjoner, du har noen mål som går på hvordan rettigheter fungerer i praksis. Man har indikatorer på autonomi, så kan vi diskutere de videre. Også slike mer forhold som ofte knyttes til substansielle demokratidefinisjoner, som graden av politisk likhet, altså hvilke grupper er det som har makt, politisk makt. Og dette er da et datasett hvor omtrent 200 av disse indikatorene er basert på ekspertbedømmelser. Så det er da 5 eksperter per spørsmål per land, typisk en 30 eksperter som da totalt koder et land. Så det er veldig mange av de ledende ekspertene på disse landene er inne og karakteriserer landene. Og så får man det på alle disse finindelte indikatorene.
Det som da grunnen til at det heter varieties democracy, og det går tilbake til noe av det vi diskuterte tidlig, altså dette med vanskelighetene, hva egentlig demokrati? Hvilke komponenter skal inngå? Det har vist seg veldig vanskelig at forskere skal komme til enighet om, eller andre. Så det da mål, ulike indekser, som prøver å måle forskjellige spesifiserte demokratibegrep. For eksempel indekser for egalitært demokrati, hvis det det man ønsker å studere empirisk. Indekser for deliberativt demokrati eller liberalt demokrati, hvor nettopp disse rettigheter beskyttet av domstoler faktisk en positiv komponent til å beskytte mindretallet i liberal demokrati-definisjoner. Og så det et veldig solid metodisk apparat bak der. Vi tar sånne ting som SIVI, for det integrert i prosjektet, så alle vet at det har et kjempe-bias når jeg snakker om dette her. Så hvis jeg gløder, så det god grunn til det. Det rett og slett knyttet til problemene med målefeil. Så vi ser blant annet på i hvilken grad disse ekspertene tenderer å være enige, og vi rekrutterer eksperter fra ganske forskjellige hold. De får lov til å oppgi hvor usikre de er, og det en hel masse andre ting også som går inn i å kalibrere disse målene og gi et anslag på usikkerheten, for det vanskelig å måle hvordan disse institusjoner fungerer, og da det best å prøve i hvert fall å angi usikkerheten i det. Ja, Eivind, føler du at denne nye indeksen fanger opp det du har etterlyst? Altså, dette er jo veldig fint. Jeg har til og med vært med å spille inn til denne indeksen. Og Karl-Henrik sitter i styringsgruppen. Men jeg har også gått ut av mitt gode skinn for å sette meg inn i den etter at det ble frigjort 1. januar. Jeg har gått gjennom hele kodeboka på 430 sider. Sett veldig nøye på det. Jeg har lest en del av landrapportene. Så jeg kjempegodt forberedt til denne diskusjonen. Usett vanlig faktisk, vil jeg si. Det hender jeg mer lettvint enn dette. Og da vil jeg si at det som er interessant i forhold til den diskusjonen vi har hatt her, det er den seksjonen av indikasjoner og data som inngår under headingen sovereignty, suverenitet. Og der er det snakk om autonomi utad, som dreier seg om bånd pålagt av myndigheter utenfor landet selv, men hvor internasjonale traktater som inngått frivillig, og hvor det prinsippet mulig å melde seg ut, ikke inngår som en begrensning. Og så det suvereniteten innad, som dreier seg om kontroll over territoriet og legitimitet i befolkningen, har en styring med dette området. I forhold til autonomiindeksen utad, så vil jeg si at den løser jo ikke det problemet jeg stiller, fordi den ikke tar opp variasjonene i bindinger knyttet til internasjonale traktater, hvor det snakk om dynamiske tolkninger over tid, som går langt utover det som var traktatens ordlyd da myndighetene underskrev den, og som heller ikke tar opp barrieren som knyttet til å melde seg ut av traktaten, som ofte kan være ekstremt høy. Det kan være barriere innad eller utad. Så i den forstand så blir ikke det hensynet jeg var opptatt av dekket. Men jeg synes det er en fantastisk database. Den rikere enn noe jeg har sett før. Og det er ikke godt å forvente noe mer heller når en skal bruke standardiserte variabler. Og så har jeg lest noen av landrapportene, som det er en litt fyldre type landrapporter, så litt kortere. Jeg prøver meg på et par av begge deler. Og de jo basert på de dataene som inngår i databasen, disse landrapportene. Og da vil jeg si at det jo samtidig veldig mange viktige faktorer knyttet til hvordan demokrati fungerer i disse landene, når du går inn på enkeltland som ikke fanges opp av de standardiserte variablene. Når jeg leser om et land som Algerie, for eksempel, som det en landrapport på, eller Egypt, eller India, for ikke å snakke om India, så det en lang rekke sider ved de indiske samfunn og ved nordafrikanske samfunn som helt sentrale for å forstå demokratiets muligheter i disse områdene i verden, men som ikke kan inngå i standardiserte indekser. Du må inn på et mye mer detaljert nivå. Og det et av mine poenger. Når det kommer til stykket, og du skal inn på landnivå, så det ofte nødvendig å lage mer inngående tilfellestudier for å fange inn det som relevant for å se på hvordan demokrati fungerer. Det ikke en innvending mot disse databasene med standardiserte data og indikasjoner.
de kjempefine så langt de rekker, men de rekker ikke helt frem for å se hvordan demokratiet faktisk fungerer, eller ikke demokrati, altså hvilke barriere som ligger på det, når det kommer til de konkrete tilfellene. Og sånn må det være. Og det tror jeg liksom, det tror jeg en innebygd begrensning som vi må være klar over, uansett hvor gode disse databasene kan være. Jeg sier at jeg helt enig i det Øyvind sier. Helt åpenbart at en type demokrati og maktutredninger, og man har hatt blant annet Norge og andre land, for eksempel i Storbritannia, hvor det har vært operert både med et sett med formelle indikatorer, men da spisset mer mot landkonteksten enn det man har her, at det spiller en veldig viktig rolle for å få frem nyansene. Videm er rikt og nyansert, men det er åpenbart mye mer til det politiske systemet i et land enn det som man kan klare å få til. Så er jo fordelen sammenlignbarheten, og det gjelder jo da på tvers av land, så for enkelte andre på andre type empiriske studier, så har man denne sammenlignbarheten på tvers av land, men også på tvers av altså, store tidsperioder, som også er viktig for å se på utviklingstrekk. Så en av farene ved å gå vekk fra disse systematiske indikatorene er at det da blir vanskeligere å klargjøre hva standardene er når man trekker slutninger over utvikling på tvers av tid. Og implicit så er det ofte sånn at når man evaluerer demokratiet i Algeriet, så skjeler man litt i nabolandene. Man trekker på noen komparative slutninger her, og det, der blir det jo da lettere at man får den enkelte forsker som fremhever visse aspekter, ikke andre, og at det kommer andre problemer igjen. Men jeg er helt enig at hvis man skal gå inn og beskrive det politiske systemet i et land, så må man videre enn demokratiindeksen, og det er det egentlig heller ikke ment for heller. Det som er hovedformålet med indeksene er jo systematiske sammenligninger på tvers av tid og rom. Men en siste ting jeg kan nevne her, og det knytter seg til dette med bruken av demokratiindeksene til makt- og demokratiutredningen, og det skjønner jeg var problematisk, fordi veldig mange av disse tidligere demokratiindeksene de var nettopp ikke designet for å skille mellom de mest demokratiske landene, så utviklingen liksom på toppen av skalaen for land som Norge er vanskelig å finne. Så har det vært noen som har forsøkt, Democracy Barometer for eksempel, men da får man igjen disse vanskelige diskusjonene om hva er det som egentlig er demokratisk kvalitet, hva er det som gjør Norge. Der er det mye uenighet og liksom vanskeligere å enes da, om hvilke parametre man skal bruke. Men der skiller også Videm seg og en del andre fra tidligere indekser ved at de klarer å skille mellom relativt demokratiske tilfeller på en bedre måte i hvert fall enn det som har vært tidligere. Det er jo ikke sånn at jeg forkaster forskning som er basert på disse databasene. Tvert imot, jeg synes det er kjempeviktig. Og det er en enormt fremskritt i forhold til hvordan disse så ut på la oss si 1980-90-tallet og frem til nå, frem til vi dem nå. Det er helt åpenbart at det har skjedd veldig mye. Men likevel så er det slik at det er noen helt sentrale spørsmål som man ikke får svar på gjennom den typen standardiserte data. Og det må en være åpen for, og det betyr at en må ta noen forbehold når det gjelder for eksempel å telle opp antall demokratier i verden, eller si at nå har utviklingen vært veldig gunstig det siste året, for nå har vi fått fire til. Hva har vi fått da? Det er ikke sikkert vi har fått fire til hvis vi ser litt nøyere på det. Og det gjør at liksom, ja, disse databasene er kjempefine så langt de rekker, men de lekker ikke helt frem i forhold til noen ganske sentrale spørsmål, men jeg synes det er viktig å stille fortsatt. Og det dreier seg om sånn, konsekvensen av globalisering, at myndighet flyttes ut, konsekvensen av at du har fått en domstolsmakt internasjonalt som er langt mer omfattende enn de fleste hadde forestilt seg bare for 10-15 år tilbake. Konsekvensen av at mange land inngår avtaler som de ikke vet konsekvensen av, for de ser ikke hvordan de tolkes konkret og i praksis før det er gått noen år, og så sitter de med dette i fanget. En rekke sånne mekanismer er fortsatt viktig, og da er det nødvendig å bruke også andre og mer finmaskede dataformer og metoder enn det som disse basene legger grunnlag for. Men det betyr overhodet ikke, og det er noe av det jeg begynte med å si her, det betyr ikke at jeg mener at forskning som er basert på disse dataene er dårlig forskning,
Det bidrog faktiskt till att vi fick ändra det till mangelfull för att se si om att ja I någon sammanhang så är det något som manglar och som måste suppleras för att det ska ge god mening I förhåll till någon ganska bestämda och viktiga typer frågeställ som bland annat jag har varit upptagen. Men där är ett kort där. Ja, altså denne, dette med oppdelingen av antall og demokratier jo alltid en frisk øvelse som, som mediene liker, og det jo lett å selge, og det jo klart som, det faktisk et felt hvor forskningen her de senere årene har tatt seg voldsomt opp, dette med usikkerheten både på rangeringer, og på, ikke sant, hvis man skal telle noe, så må man da ha et klart mål, og så må man sette et eller annet, en eller annen terskelverdi, for det her det ofte snakk om graderte indekser, så setter man ned en eller annen terskelverdi, og så sier man at så mange passerer denne terskelverdien. Så måten man ville gjort det på da i forskning, hvis man skulle sjekke om dette hadde for eksempel hadde noen videre effekter for ulikhet, for eksempel, var at man ville testet forskjellige terskelverdier, så ville man prøvd å inkorporere usikkerhet. Det jo ikke så lett å kommunisere i en avisartikkel, men akkurat dette med usikkerheten knyttet til terskelverdier og opptelling av demokrati, det noe som har blitt inkorporert i mye, mye større grad, og som sikkert vi som jobber som datasett må jobbe enda mer med å kommunisere ut også når det snakk om hvordan det går med demokrati da. Men du enig i det han sa, at han savner på en måte at man måler effekten av globalisering? Det en indeks du kanskje føler også mangler i demokratiforskningen? En ting jeg opptatt av hvis vi skal, fordi dette jo, som jeg sa tidligere, dette er empiriske spørsmål som høres altså veldig plausible hypoteser på effekten av globalisering. Man kan tenke seg også andre effekter av globalisering på nasjonale politiske systemer, for eksempel knyttet til diffusjon av informasjon. Sånn, det veldig mye bedre tilgang på alternative medier i dag enn det var for 20 år siden i veldig mange land. Så man kan tenke seg har en positiv effekt på befolkningens mulighet til å for eksempel disiplinere politikerne sine og få tak i vite hva de relevante alternativene er. Så det er også en empirisk hypotese. Så jeg vil si at det finnes jo forsøk på å lage globaliseringsindekser, for eksempel, og da er det et spennende spørsmål om disse to henger systematisk sammen, for eksempel i om det blir lettere å opprette formelle demokratiske institusjoner som ikke har noen reell kontroll over politikken. Sånn sett så er jeg ikke så sikker på om det ville være det mest fruktbare måten å gå fram på var å bygge enda en ny demokratiindeks som bakte enda mer inn i prinsippet. Altså det vanskeliggjør å teste dette her empirisk. Men at det viktig å samle inn data, at det samles inn data på veldig mange av disse tingene, både systematisk på tvers av land over tid, og det gjøres mange grundige case-studier også av forskere. Det gjør det jo. Og så jeg ikke sikker på om det å samle alt i en indeks er den mest fruktbare strategien her, altså for å finne ut av disse spørsmålene. Men det tenker kanskje du? Nei, jeg tenker at det viktig å være klar over at det ikke mulig å samle alt i en indeks eller i en database. Hvis vi ser på noe av det paradig eksempel jeg brukte, EØS-avtalen, det klart at det ville være utrolig krevende om vi skulle se på alle aspekter ved EØS-avtalen som en del av et sånt samlet datasett. Og variasjonene til og med i forhold til bindinger mellom ulike EØS-land eller ulike deler av EU-systemet. Så det venter jeg ikke, men da må man bruke andre typer av tilfang, kilder, stoff for å belegge det. Det andre eksempelet jeg brukte var Hellas etter eurokrisen, hvor Hellas bundet på hender og føtter. De har til og med EU-representanter innad i departementene for å forhindre at de bruker mer penger enn de har pålagt. Og ikke bruke, pålagt å ikke bruke, gjennom det som følger av at de en del av eurozonen. Og hvis du skulle fange inn alt sånt, alle nyansene i dette, forholdet mellom Hellas på den ene side, Portugal, Spania, som bundet på litt ulike måter, og fått ulike typer pålegg fra EU-systemet, så det helt umulig. Du kan ikke fange det inn i et enkelt datasett. Men da må en gå utenom det settet og supplere det med andre typer data, hvis en vil si noe substansielt og viktig om hvordan disse landene avhengige av internasjonale forhold. Og det var viktig å kunne svare på sånne spørsmål, men det ikke noen grunn til å vente at VDM eller noen annen internasjonal database skal kunne gi materiale godt nok til å svare på det. Da må en gå andre steder. Og det var også et av mine poenger, at i en del helt sentrale spørsmål knyttet til internasjonale utviklingstrekk de siste 10 årene, så det nødvendig å supplere den typen data med et mer fingradert materiale,
fra de enkelte land eller fra eller fra grupper av land for å gjøre dette på en fyllestgjørende måte. Altså helt avhengig av hvilke type spørsmål en er opptatt av å få svar på. Vi har jo nå 10 minutter igjen, og vi I kulturutvalget pleier ofte å ha en spørsmålsrunde, men nå det bare en times debatt. Men jeg lurte på, det noen her som har et spørsmål til våre panelister, eller vil tegne seg et innlegg? Så kan man rekke hånden I været nå og gjøre seg klar. Ja, kom frem. Kan du snakke litt høyere? I statsvitenskapen så lærer vi jo at en synd, det dette med konseptuell strekking, altså å strekke et konsept lenger enn det kanskje tåler, og vi kan klassifisere en tid til hinder, og da vil jeg få. Og en tid å ha sparsommelige, presise og stringente definisjoner av de konseptene vi skal måle. Og så vil jeg til det, og I den gratilige så det mange som mot diskusjonen. Og jeg lurer på hva slags Ja, han spurte altså om vi burde ha mål som inkorporerer bindinger til internasjonale avtaler. Men, nei, det vil jo være knyttet til hvilken reell kontroll folkevalgte organer har med sentrale faktorer som avgjør utviklingen innad I det landet de styrer. Og jeg tror ikke jeg kan gi noe mer presist svar enn det. Jeg helt enig I utgangspunktet at det viktig å unngå begrepstøyinger som gjør at du har ikke kontroll over hva du egentlig snakker om. Det viktig å økonomisere med forklaringsfaktorer. Men I forhold til viss type spørsmål, for eksempel det spørsmålet vi fikk I maktutredningen, om å vurdere hva rekkevidden I det folkevalgte organer har kontroll over I dag I forhold til hva situasjonen var for 15-20 år tilbake. Og så se systematisk på det, gå igjennom liksom på hvilke områder det foregått en viktig endring her. Og de spørsmålene som knyttet til blant annet den internasjonale rettsutviklingen og tolkningsrommet gjennom internasjonale domstoler, det var et sånt viktig felt hvor det var mulig å gi relativt presise svar på en helt sentral institusjonell endring som lot seg definere ganske klart. Og det samme var tilfelle med en del av følgene av, for eksempel det vedtaket som ble fattet I Norge under regjeringen Willoch midt på 1980-tallet, om å frigi kapitalbevegelser over landegrenser. Hvilke følger hadde det for styringsmulighetene for norske politikere I forhold til utviklingen av norsk næringsliv? Hvilke bånd kunne de legge for å forhindre at kapital ble flyttet ut? Hvilke bånd kunne de legge for å forhindre at hovedkontoret ble lagt til Sverige eller Ungarn eller Kina? Helt andre vilkår, og det var mulig å si noe relativt presist om de vilkårene.